Hei, jeg heter Martinus. Jeg heter Marcus. Og vi 10 år gamle, og vi kommer fra Trofors. Det var kjempegøy på audition, fordi alle flirer altså, og vi prøvde å ha litt humor med dem. Og de var veldig høflige og snille, så da, vi var ikke generte. Nei, det var veldig bra. Sangen vår heter To dropper vann, og den handler om livet vårt. Som to dropper vann. Som to dropper vann. Ja, vi kjenner hverandre som dann og vann. Vi meldte oss på MGPjr fordi vi har sunget over 200 folk på 17. mai. Og vi har sunget mange ganger, og de syns vi er veldig flinke å synge. Ja, så vi prøvde det her, og vi har kommet litt videre. Ja, og vi skal prøve å vinne MGPjr. Yeah. Vi begynte å synge når vi var fem år. Ja, fordi vi begynte i barnekor, altså. Vi hørte på masse glad musikk og sånn. Vi hører på Moves Like Jagger av Maroon 5. Jeg hører på en sang som All I Wanna Say That They Know We Can Lose av Michael Jackson. Jeg hører på Ølbriller på Ann, Erik og Chris. Ja, vi hører på flere. Ja. Vår største drøm er å bli fotballproff. Hei, vi er To dropper vann, og dette blir dødsbra. Ja. Marcus og Martinus er som to dråper vann, altså helt like tvillinger. På lørdagskvelden liker de å spise godteri og se Amigo Grande. Derfor tenkte jeg å overraske dem gjennom TV. Jeg ringte min gode venn Stian og spurte om han kunne gjøre meg en liten tjeneste. Han sa seg selvfølgelig villig til å lage en spesialutgave av Amigo Grande. Stian, sett i gang. Hei. Du må ta en sånn. Ja. Hjertelig velkommen skal dere være, og tusen takk på vegne av det norske folk for en veldig gøy video. Ja, vær så god. Ja, men det var like fullt et poeng til rødt lag. Og så tar vi neste spørsmål, og nå kan begge lag trykke. Vi skal over til et TV-program som sendes direkte fra Oslo Spektrum. I fjor så var det en artist som het Sval som vant. I år vet vi ikke, men de har allerede hatt en audition. Og to av de som skal være med, de er veldig like. Hvilket TV-program snakker jeg om? Grand Prix Junior. Melodi Grand Prix Junior er helt korrekt! Yes! Det er riktig. Ok. 1, 2, 1. Neste spørsmål, da. Og to av artistene som skal være med, de er faktisk akkurat like gamle. Og de er faktisk like like som, ja, la oss si, to dråper vann. Marcus og Martinus, gratulerer! Dere skal være med i finalen i Melodi Grand Prix Junior 2012! Dere er med. Vi har gått videre. Grand Prix. I finalen. Nei. Jo. Jeg har ikke ord. Marcus og Martinus, dere er videre i MGPjr. Hvem som sa det, da? Stian. Ja! Nå er vi spent om et danser. Å, det blir så kult. De er dritgode, tror jeg, siden de har kommet så langt. Jeg gleder meg sykt til å møte dem. Ja, det blir skikkelig spennende for oss to. Ja. Hei. Hei. Martinus. Hei. Martinus. Martinus. Hei. Hei. Martinus. Hei. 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 Markus. Jo. Hei, Martinus. Erik. Markus. Jo. Markus. Erik. Martinus. Oskar. Fina. Så.
den er funky, den dritbra. Er fengende. Ja, den er jo dritbra da. Og så er det veldig fart i den. Det liker vi med sanger da. Og funky, det er jo bra for oss. For vi er veldig sånn funky fyra. Så det blir veldig bra å få sønge den på Oslo Spektrum. Og de synger jo hele tiden, så jeg tror ikke de... Vindene vil ta dem langt av sted. Alt du drømmer om kan du klare. Hva mye, hva det du venter på? Dere, så vi holder på bilbeltet? Her på bilbeltet? Ja. Ikke noe juks. Ikke noe juks her. Ok, nå skal vi spørre et par spørsmål til finalistene. Marcus og Martinus i fruktspising. Druer er godt. Du må mate kameraet litt. Vær så god. Takk. Nei, da tar jeg den. Litt druespising på gang. Ja, hva? Nå går vi ned i bygget vi ligger. I toppspeed. Ok, rommet rett. Vis dette oss. Inn her. Hei. Slå på lyset. Hei. Chelsea, Manchester. Hva? Det er fint. Ser du klart det beste, så er det Chelsea. Egentlig Barcelona. Jeg har fått mange venner. Alle finalistene som er her, og så nesten alle voksne som er her, liksom. Ok, kom. Ok, da, da har jeg den her oppe sånn her, da. Så man vet at man kan. Markus har også noe. Nei, gamme. Her kommer vi G. Og den kunne han ha tatt. Da vi live. Eller ikke live da, men det her video med Jon Erle Berge. Markus. Ja, det Markus. Eller det Martinus? Nei, ja, det Markus. Hva med å spille inn video da? Hva synes du om det? Det var kjempe! Gøy. Det var veldig gøy å spille video. Det var veldig gøy å spille inn video. Ja, det var veldig artig. Ja, det var veldig artig. Ja. Ja. Hva var det som var morsomt da? Hva var det som var kult med det? Vi måtte jo ta alt. Vær så snill da. Vi måtte ta masse... Vi måtte ta! Skjønte du den? Nei. Det var veldig artig å møte de andre finalistene da. Fordi de var så koselige og snille med oss. Når vi fikk vite at vi var med på MGP Junior, jeg trodde ikke noe på det når han sa det. Gratulerer! Dere skal være med i finalen i Melodi Grand Prix Junior 2012! Etter hvert nå, alt sånn, så tror jeg fortsatt ikke på det. Det er helt sykt inn i hodet mitt.
Ja. Jeg vet ikke hva jeg skal si når jeg hører det. Jeg ble helt gæren. Vi meldte oss på MGPjr på grunn av at det er mange ganger vi har sønkt og sånn. Og, ja. Det er veldig mange folk som synes vi er så flinke å synge. Vi diskuterte litt på det, og så vi skrev en sang om livet vårt, for det hadde vi lyst til, for det var litt vanskelig å skrive om noe. Hei, jeg heter Marcus. Jeg heter Martinus. Og vi vant MGPjr 2012. Og vi skal fortelle hvordan det var å være med i MGPjr. MGPjr 2012 er... Markus! Når vi ble ropt opp navnet vårt, Markus og Martinus, så ble vi helt hysterisk og så sykt glad. Jeg ble så glad at jeg sprang opp på scenen og hoppet og sprettet, så sprang Martinus tilbake og hentet meg. Så sprang vi og hentet på kanen og var så sykt glad. Og etter vi hadde sengt sangen, så ble vi helt utrolig glad og begynte å skrike. Men det er utrolig bra! Det er dritbra! Det er kjempeartig å være tvilling, det må jeg bare innrømme, på grunn av det er kjempegøy. Og nå skal vi ha et kjapt tvillingkurs for oss to. Vi skal se litt forskjell med Martinus nå. Han har noe på kjekene, han har en føflekk der, og så har han en føflekk på munnen der. Ja, men når vi ser på Markus, han har ingen føflekk. Se over hele ansiktet. Han er bare frengende litt over her og sånt. Og så er han litt høyere med, 1 centimeter. Nei, litt mer kanskje, men også Martinus. Ja, vi må nå se forskjellen på. Hvis du ser her, så er jeg litt høyere enn Martinus, som han sa. På sykehuset en sent februar kveld, kom det til syne noe helt for seg selv. Når vi var på audition var vi ganske nervøse, så vi syntes det var mye skummelere enn i Oslo Spektrum. Ja, så... Vi sømte fordi vi tar litt sånn der komedie, kan vi si. Ja, vi prøvde å holde humøret oppe. Vi ønsker å bli fotballproff, men vi elsker å sømme. Ja, vi sømte på skolen også. Læreren sier vi må kutte ut med det. Når vi kom videre, helt videre til finalen, visste vi ikke det. Det er helt utrolig. Vi ble så glad. Det går ikke an å beskrive det, men å komme til finalen... Det er så stort. Spektrum var helt enorm. Og det tenkte vi fullt også. Folk på overalt. Ja. Nei, herregud, det er stort. Jeg klarer ikke å tenke meg når det skal være så mange folk. Okay? Det er stort og dritbra. Det var ganske bra at det meldte på, altså. Det beste som har skjedd med meg i hele MGPjr, det er ikke noe å tenke på det å møte finalisterne, for de var så sykt hyggelige. Uansett hvem det er, alle var så trivelige og snille med oss. Vi ble ganske gode venner med alle sammen. Utgangsposisjon. Jeg vet ikke så lenge på den. To dropper vann! Nå driver vi og øver på dansen, sangen, alt sammen. Og gjør det klart i Spektrum. Vi får det veldig... Alle sammen får det til bra. Nora, Frida, alle sammen. Erik, Oskar, Iben... Nora, Nora, alle. Nei, nå skal vi synge i Spektrum for første gang. Og alt det var nå klart. Og jeg gleder meg. Det var helt sykt kult å være på scenen for første gang i mitt liv.
med lys, masse folk, alle kameraene. Ja, her skal vi dele oss. Ja. Det var veldig vanskelig å lære alt, men øvelse, alle må huske det her. Øvelse gjør mester. Og så fikk vi ganske, ganske bra opplæring da. Det var ganske artig å få se de som jobbet der fra NRK og sånn. Det var over 200. Det som er veldig viktig, dere må være med på stemmen deres, ok? Hvis ikke så sliter dere helt ut, så har dere ikke mer stemme igjen. Ok, men du, hør her. Ja. Neste gang, ja. Ta på beltet, for hele tiden på scenen gjorde du bare sånn. Takk for tipset, kjære. Det var helt sykt å treffe en Lido Lido, for han var så snill og kul, og etter litt pizza til henne og bruse. Ja, nesten som livvakta. Ja. Tredje dagen på Spektrum, da skulle vi endelig få prøve det store, og prøve hele greia. Nesten som en sånn Spektrum generalprøven, da. Bare at... Nå skulle vi bare late som vi hadde en vinner- og superfinalista da. Vi hadde ikke stemmer da. Bak her sett Margrethe og Tudje og øve på replikkene. Og nå skal Martinus ha fått sånn sminke som jeg sminket han. Og vi skal late som han Kevin har slått han. Så skal Martinus storme inn og si, jeg har slått meg så. Og så går han ut og later som han skrik. Og så ja, skal vi se om de går på den. Men du må ikke gjøre så mye, for da ser du at det er sminke. Okay. Ok, kom igjen, gjemme oss. Husk, sånn. Sånn, au! Han Kevin slo meg, ass. Au! Nei, han Kevin slo meg! Nei, Kevin er jo ikke sånn. Jo, han gjorde meg et uheld. Han skulle bare ta sånn lateknep på meg, og så slo han meg i øynene, ass. Kom hit, få se på deg. Nei! Det er tullet! Det er dårlig! Det er luring! Før vi skulle på scenen. Nei, herregud, da tok jeg resten. Vi gledde oss så sykt mye. Vi var til og med bleik, for vi gledde oss sånn. At vi var så hyper og yes, endelig er det snart. Vi var bleik. Vi var ikke nervøs. Det var ikke skummelt. Det var ikke derfor vi var så bleik. Bomba i magen. Ikke sommerfulla, men bomba i magen. Syng bra, smil, vatsa. Vi går nærmere. Og ble ropt opp til superfinalist. Fy flate, det var gøy. Ja, og vi så fansene, de ble så glade. Men hvis vi skulle ha sett på oss, så ble det litt gærne. Marcus og Martinus! Løp opp! Når de skulle rope på finalen av 2012, så ble det lang tid før det ble ropt opp. Men Martinus bare... Marcus og Martinus! Det her har jeg enda ikke sagt, da, men når vi ble ropt opp som vinner, så holder jeg på å kaste opp, faktisk. Jeg har ikke sagt det til noen andre, men nå får dere vite det. Det som var best med hele MGPjr, det var å få møte alle finalistene og alle som jobbet her, ikke å vinne. Jeg skal si en hilsen til alle dere som ser på her nå. Meld dere på MGPjr 2013. Vi og Martinus angrer ikke noe at vi meldte oss på. Det kommer heller ikke dere heller. Alle sammen, meld dere på MGPjr 2013, please. Da møtes kanskje vi dere.